Hi there! Did you know that I've added English subtitles to this video and all of the other videos for this Boba Fett project? Check it out right here on YouTube! Det neste på programmet Gauntletsen. Det som skal være på armene. De ferdig malet de her, og har et lukkesystem som et borrelås. Det som egentlig mangler, det en eller annen måte å feste dem på. For som dere ser, så den ganske så bred over armene. Og det samme gjelder på andre armen også. Den alt for stor. Så utfordringen nå blir å finne ut hvordan jeg får til å feste de her på noe vis. Og jeg har vært inne på veldig mange ideer. Jeg har tenkt på klips, strips, magneter, elastiske bånd, borrelås og diverse. Men det jeg tenkte jeg skulle prøve først, det skumgummi. Skumgummi et materiale jeg ikke har jobbet i før, så jeg vet ikke om det her vil funke noe særlig bra. Jeg har lest at man bør bruke en elektrisk kniv, men det har jeg ikke, så jeg må bare bruke det jeg har. Tenk først jeg skulle prøve med den her. Litt usikker på om den faktisk klarer å kutte gjennom det her. Det gjør den, men jeg får problem når den kommer dit, så den kan jeg ikke bruke. Kanskje sånn der. Vi prøver. Og det var vanskelig. Det blir ikke noe fint. Det siste jeg tenkte jeg skulle prøve en helt vanlig brødkniv. Det funket. Ja. Brødkniv funket. Jeg har prøvd meg litt fram, forskjellige måter å feste på. Så det jeg har landet på akkurat nå at jeg lager en halvsirkel. Jeg synes det her satt godt. Og når jeg fikk på handskene og den dressen som jeg skal ha på meg, så begynte det å se bra ut. Men hvordan skal jeg få festet det der skumgummen inni delen? Litt skeptisk til å bruke limpistol inni denne siden plastikk. Og plastikk kan smelte eller endre form. Jeg har eksperimentert litt med limpistolen bare for å finne ut hvordan skumgummi og limpistol fungerer i lag. Så det første jeg har gjort å dønge på med lim på den her, bare for å se om varmen smelter skumgummien. Og det ser ut til at den ikke gjør det, så skumgummien tåler varmen. Jeg fremdeles usikker på om draktdelen tåler det. Det andre jeg ville finne ut var hvor godt sitter det ihop. Så her har jeg tatt lite striper med limpistol og limt de her to delene sammen. Og det ser ganske bra ut. Jeg klarer ikke å ri dem fra hverandre så lett. Og det siste jeg ville finne ut var hvordan sitter plastikk på skumgummi hvis jeg limer det på. Det ser ut til å sitte rimelig bra. Så skumgummi og limpistol fungerer. Så det jeg tenker å gjøre å bruke limpistol til å lime fast borrelås på undersiden av skumgummien. Og så bruker jeg et vanlig lim til å lime fast den andre delen av borrelåsen til selve plastdelene. Og med borrelås så kan jeg jo alltid bytte ut skumgummi når han blir for sammentrykt og sliten. Jeg skal gjøre en ny test nå. Tenkt å farge dem mørkere, så at de litt mindre synlige under drakta. Og da har jeg letet fram litt forskjellig svart og grå maling, og skal teste dem ut nå og se hvordan som best. Nå har skumgummien tørket over natta, så jeg tenkte jeg skulle se hvordan den ligger best. Foreløpig så synes jeg fargen av den ser bra ut, men fargen bare en av kriteriene jeg ser på. Det første jeg prøvde var jo den her, og der fungerer det overhodet ikke, så den ute. Den her ganske svart, mjuk, men kjennes litt klisjete ut. Så jeg tror hvis det blir svett under drakta, så kan den her faktisk smette av.
Jeg liker den ganske godt. Kjennes bitte litt stiv ut, men kjennes ikke ut som den kommer til å smitte av. Jeg har sølvfargen. Den er mjuk og god, men fargen er helt elendig, så den er ute. Den her er også fin farge, men litt for stiv, tenker jeg. Jeg tror det står mellom de to. En ting jeg ser med borrelåsteknikken er at det er vanskelig å sørge for at jeg treffer rett på hver gang. Så det blir ofte at jeg må åpne, lukk og justere hele tiden. For å motverke akkurat det, så har jeg tenkt å lime fast noen magneter. For da, når jeg fører den ned, så blir den perfekt hver gang. Og alt jeg har å gjøre er å stramme borrelåsen så at den sitter. Da skal limet være tørka, og alle magnetene sitter godt, og paddingen er også på plass. På den her så har jeg laget en stroppe, fordi denne delen gjør at den er litt sidetung. Og si at du har den store raketten oppå her, så den har en tendens til å vil vri seg på armen med. Derfor fant jeg ut at paddingen alene var ikke nok, og la til denne lille stroppesystemet. Fargen på paddingen endte jeg opp med å bruke den samme miksen som jeg brukte til å farge flygedressen med. Det er min egen blanding, og den tørker mye raskere enn spraymalinga, og farger ikke av i det hele tatt, og er helt mjuk. Mye bedre enn alle de malingene jeg testet. Det som gjenstår for basisgodkjennelse, den her, ingenting. På denne delen, for basisgodkjennelse, så trenger den en slange her, hageslange. Følgt med en liten en som tres på her, men den er for tynn, den kan jeg ikke bruke. Jeg har kjøpt den rette størrelsen. Som dere ser, det er ganske stor forskjell. Denne er litt stiv og knøvlet å holde på med, så jeg lurer på om jeg skal prøve å hive den i varmvann og se om jeg klarer å få den litt mer tøyelig. Her er røret kappet i den cirka lengden jeg vil ha den. Men jeg vil ha den litt mer tøyelig enn det som så. Det her er for stivt. Nå fikk den jo en knekk, det var jo ikke meningen. Skulle hatt et større kar, kanskje. Det i brød. Det kjennes bedre ut. Jeg har noe tørrkaffe som er gått ut på dato for 2014. Det tror jeg skal funke. Sånn, da tror jeg den skal få stå i noen timer mens jeg er på jobb. Så får vi se om den tar fargen. Da har slangen ligget i kaffe i mange timer. Lukta veldig kaffe av den, for å si det sånn. Og den har fått en litt sånn gulna look. Den ser ut som den er noen år gammel, og det er akkurat det jeg var ute etter. Så kaffeteknikken fungerte veldig bra. Men så skal jo den her festes i drakta. Og det er meningen at den skal sette fast på toppen der. Det skal gå en kabel her, så jeg må få fjernet den der durten. Og jeg trodde at den var av plastikk, så jeg tok en tang og begynte å bite. Men det viser seg at det er aluminium. Og jeg prøvde å vri den ut, i håp om at den ikke satt så godt fast, men det var ikke sjans. Så jeg må kappe den. Kabelen er en vanlig ledning. Den skal da på et eller annet vis festes i denne blokka. Jeg tenker at jeg skal prøve å bruke roteringsverktøy og lage litt hulrom, så at jeg kan stabbe den inn og lime den, kanskje. Jeg vet ikke. Vi får se. Slangen tres på, sånn, og så limes den sikkert fast der, antar vi. Og så
hektes ledningen fast sånn cirka der inni drakta. Så det blir det neste å finne ut hvordan jeg skal få festet det. Men aller først, kapp den der. Det er helt håpløst å finne vernebriller som passer over vanlige briller. Jeg har fått kappet den av nå i alle fall. Jeg tok roteringsverktøy og kappet av drillen og et metallbar som var cirka samme diameter. Og det tror jeg skal være nok hvis jeg tar litt E6000 og døgn på. Og så, når det er utført, så er det å finne ut hvor lang skal den her være, og hvordan skal jeg feste den i drakta. Den skal da festes på innsida av den her. Og her finnes det allerede et feste. Ok, så det jeg tenker, tre den inn der, lage løkka, teip den godt fast, og inn i slangen igjen. Ja, jeg synes faktisk det der så ut som en god måte å feste på. Sånn, jeg tror de er klar. Slangen er på plass, ledningen er på plass. Den sitter godt bak skuldra her.